Det er næring, hva næringslivet gjør, hvilken teknologi de tar i bruk, hvor de investerer hen, det tette samarbeidet vi har. Og jeg tror det er veldig viktig. Oslo skal være et utstillingsvindu, men ikke bare for seg selv. Fordi vi er et lite land med 5 millioner, Oslo har 700 000. Så det skal jo kunne på en måte scale it up. Komme hit og se, lære, og kanskje større steder og byer kan implementere både teknologien og måten vi tenker å gjøre det på. Det er jo det som er målet. Det som er så bra nå er at grønn teknologi faktisk også er lønnsomt. Så det er ikke kun investeringer. Du kan faktisk tjene gode penger og bidra til klima samtidig. Og da får du en helt annen push ut i markedet og en helt annen samarbeidsvilje. Ja. Så det er ikke noe, det er ikke nisje lenger, det er mainstream. Og mye av teknologien er der allerede, så det er kun snakk om å få det ut i markedet på en god måte. Scale it up. Yes, scale it up. Vi diskuterte blant annet prosjektet på Blindern, livsvitenskapsbygget, hvor Statsborg kjører, hvor man begynner veldig tidlig. For det er noe med at det er veldig vanskelig å definere hvordan teknologien ser ut om 3-4 år, så man er faktisk nødt til å ha et samarbeid. Så vi jobber jo mye med energieffektivisering, spesielt i bygg, både næringsbygg, bolig, etc. Og jeg tenker jo at Oslo har vært veldig flinke på de tingene som synes. Men nå tenker jeg for neste periode så er det viktig å ta tak i de tingene som faktisk ikke synes så direkte, men som faktisk har en ganske stor impact.